Ja, hva er det? Hostname, Valve, Counter-Strike GO, EU, Vest-server. Og så SRCDS006. Ja, det var så altså, på point, egentlig. Nice. Jeg fikk ingen nei, for jeg valgte det, jeg. Genius. Jep. Jeg lover, jeg didn't mean to be. Flashbang. Jeg vil gå igjen til dem, jeg. Jeg er god! Nice. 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 Nei. Han kunne du tatt litt opp. Det var tre mot... Tre på jobbet. Tror det var en benk. Jeg var min! Nei, jeg mener Palace. Det jeg skulle si. Hører noe. User joined your channel. Hva kan du steik det, liksom? Nei, men nå vinter det, så må jeg ikke gå fint, for jeg er musikker. Ta det du da, Titti. Ta AVB, ikke hatten. Takk. Døren. En er close til garage. Nå spiller jeg. En heaven og en. Herregud, der er en i main. Jeg tok opp kniven.